Ok, den hendelsen her skal jeg komme tilbake til. Mens dere nytt utsikta som vi hadde mot Veslekollen denne lørdagen, skal jeg bare kort nevne at jeg kommer til å si ølite grann om årets hesteslepp på slutten av denne videoen. Om du ønsker å spole fremover eller bakover, har jeg lagt kapitler i beskrivelsen. Nå skal du først få noen inntrykk til hvordan årets hesteslepp var. Bekkelegre 2022. For et arrangement! Det er som det bestandig har vært, altså flott vær, ikke for kaldt, ikke for varmt,
en liten bris for å holde insektene borte, men få regndropper for å kjøle gemyttene, og så var det tjukt av folk, som det bestandig bruker å være. Publikum følte spent med helt fra det øyeblikket hingsen ble sluppet. De privilegierte få var så heldige å ha plass på balkongen. Det ble øya og oa. Det ble knipsa og filmet. Det bestandig spenning når så store dyr kamperer så nærme. Og bak bare en tynn strømtråd, uten strøm. Heldigvis for hoppene er Midtgardsvarten en høflig og forsiktig kar, tross det du fikk se tidligere. Men det førte til at det ikke ble bedekt nølen hopper mens publikum var der. Han hadde suksess med ei, men hun var visst allerede drektig. Med andre ord var det litt mindre som skjedde i ringen i år, enn det kanskje har vært tidligere år. Det kløppet med hestene som revnet strømgjerninga var for det mest dramatiske som skjedde. Men bare slapp av. Ingen ble skadet, det var bare en påminnelse om at hestene går rett gjennom en slik tynn tråd om de blir skremt. Når den bøter på kjedsomheten med å grille en pølse, eller helst å gå innom kiosken og kjøpe seg noe. Eller kjedsomhet tror jeg ikke det riktig ordet. For å kjede seg, det tror jeg ingen gjorde. Mens snøren handlet i kiosken, ble andre sittende så slappe av og prate i nærvær til hestene. Her ser du for øvrig Vidar Mikkelsen fra Aldalen, som hadde oppdrettet på Midtgardsvarten. Her en i prat med Hilde Kristin Hegseth Stein. Hun fersk leder i Nord-Østerdal Dølhestelag, som arrangørt og slipper på bekkelegere. Gjennom bekkelegere rinner en lite elv som tiltrakk seg ungene. Nøren hoppet uti, andre bare nøyde seg med å kaste sten. En god del til publikum bare koset seg og nødt stemningen av været. Men om aller fleste satt rolig, uten en bekymring i verden, og så på hestene mens de gjorde sitt. Jeg tror at hestene i seg selv er det som trekker så mange åt bekkelegere, år etter år.